Jeg heter Jens Nærbø. Jeg er programansvarlig for vernepleierutdanninga på Universitetet i Agder. I dag så skal dere inn i øvingsavdelingen og øve på dette med måltider. Dere skal øve dere på å bli mata og mate andre, og kjenne på hvilke utfordringer det er. Vernepleierutdanninga er en helse- og sosialfaglig utdanning. I dag så utdanner vi vernepleiere til å jobbe med personer med ulike funksjonsnedsettelser. Det kan være fysisk, psykisk og sosial funksjonshemma. Og på ulike arenaer. Mange av våre tidligere studenter jobber med psykisk utviklingshemmede, barn i skolen. De kan jobbe med ungdommer innen barne- og ungdomspsykiatri. Vernepleiere er gode på å tilrettelegge miljøet, tilrettelegge omgivelser og tilrettelegge for mestring. Vi tar opp ca. 50 studenter hvert år og har en veksling i utdanningsløpet mellom teoriundervisning og vi har praksisundervisning. Jeg heter Sunniva Lundhaug Andresen. Grunnen til at jeg valgte å studere vernepleie var fordi jeg hadde lyst til å jobbe med mennesker og hjelpe dem med de ulike behovene de har. Nå har jeg gått her i litt over et år og er veldig fornøyd med at jeg valgte det. De er så flinke, foreleserne. Det er veldig lett å få kontakt med dem og spørre hva du lurer på. Du får ordentlige svar. Og det er veldig godt klassemiljø også. Liten klasse, så det er ikke sånn veldig skummelt og stort. Og det liker jeg da. Fag jeg syns er veldig viktig, det er blant annet psykologi og pedagogikk. Og etikk og kommunikasjon, i tillegg til helsefaglige emner, da, der man får vite litt om ulike sykdommer og behandlingsmetoder. Skal vi ta oss en liten matbit? Ja. På skolen så har vi jo en øvingslab der vi kan øve oss i praktiske ferdigheter. Og i dag så har vi hatt om måltid da, og fått oppleve hvordan det er å bli matet når man er blind. Når vi har praksis så får vi jo øvd oss på det før vi skal ut i den virkelige jobben. Jeg heter Gerd Magne Lunden. Jeg jobber som miljøterapeut her på Borgestad Klinikken avdeling Loland, utdannet vernepleier. Det er jo en rusbehandlingsplass med plass til 42 pasienter. Før du kom inn her, de som du bodde hos, hadde de et problemfylt bruk av alkohol? Jeg tenker at for å jobbe i denne jobben her med de pasientene vi har, så tenker jeg det å se på alle mennesker som likeverdige. Ha med seg en respekt for andre mennesker i alle møtene en har. Det tenker jeg er noe av det viktigste. Som vernepleier her og miljøterapeut så har vi mange forskjellige oppgaver. En har ansvaret og er primærkontakt for forskjellige pasienter, så da vil jo det å ha samtale, kartlegging og sånn med deg være en del av jobben. Hver aktivitet en gjør, så er det en tanke og det er en plan bak det vi gjør. Og alt er for å være med og bidra og kunne legge til rette for at pasientene kan leve et selvstendig og godt liv etter de har vært i rusbehandling. Vi har fokus på fysisk aktivitet, så 3 ganger i uka på timeplan til pasientene så er det fysisk aktivitet som stender der. Så har vi forskjellige miljøterapeutiske aktiviteter her. Noen vever flotte tepper på store vever. Vi har en sånn malergruppe, og da er det som kunstmaling, så vi har en kunstner som kommer opp. Og så har vi også en utegruppe. Noen er veldig gode på å snekre, noen er gode på å fikse på biler, noen elsker bare å være ute, og så på en måte så prøver vi å finne den aktiviteten som de er gode på, som de ønsker å være med på. Jeg vil anbefale vernepleierstudiet veldig, for å få lært veldig mye bra om å hjelpe mennesker. Det som er bra er at det gir mange yrkesmuligheter, og det er en ettertraktet yrkesgruppe. Så det viser seg at de som går ut herfra får jobb. Du får alt som du trenger for å gjøre en god jobb, hvis det er den veien en ønsker å gå. Det har mange, mange positive sider. Vi er glad i det yrket.